Madrox! Flere og flere mennesker støtter FRP hver dag. Er det bra? Ja! Er dere glad? Ja! Er det fett? Blir det regjeringsskifte? Snart er det bare meg og Alfred igjen. Fremtiden til Emohem ser mørk ut. Hvordan kan jeg, hestemannen, redde byen min? Så hvis mine kalkulasjoner er riktige, så betyr det at er det eneste som kan redde oss. Jeg er den som lagde håndkallreklamen. Og du klarte å stanse meg. Jeg er den som trente hiv-siv. Og du klarte å stanse meg da også. Jeg er den som skal legge Emohem i grus. Men denne gangen kan du ikke stoppe meg. Er du klar? Ja, ja, ja. Fuck, jeg var det. Sånn, det var bedre. Håper du likte den traileren, og ja, om to... Jeg har egentlig ikke så veldig lyst til å sette en dato på når den kommer, for jeg har ikke peiling hvor lang tid det kommer til å ta. For nå begynner det å få tentaner og sånt, det vet ikke jeg. Det er den endelige datoen. Det er den endelige datoen. 4. desember. Den 4. desember klokken 18 er den endelige datoen på når Hestemannen episode 5 kommer ut. Det blir stort det. Men det som er problemet er at jeg filmet mye av det i sommerferien. I sommerferien, ja. Og det ser helt dritt ut. Herregud, hva er det der? Hva er det? Hva slags hår er det der? Gud! Og så er det egentlig ganske mange plot holes i Hestemannen, egentlig. Det er så sykt mange plot holes. Men ja, dere får vente og se, og så leder eller bare... Hæ? Hvordan? Nei. Å herregud, jeg har ikke lyst til å sette en eksakt datum når jeg kommer, men jeg må nesten gjøre det. Føler jeg, kanskje, i det hele tatt. Men jo, tusen takk. Ha det. Se.